Den heter Nå, og den blir fremført av en nykommer i fjernsynssammenheng. Siri Beate Gelein, Nå! Der andre har gått før deg, der er du håp og hente. Men målet ditt blir uvis, og trua ditt er sjø. Når tankene som du tenker, det har vi tenkt mange ganger før. Framtida er åpen, og drømmene dine mange. Du har så fine planer om å ta det store spranget. Den gata som du går i, en strømme knuser håp. Så stanser du og står i ro, det er den beste plassen å stå. Akkurat nå begynner livet spirende sånn. Akkurat nå du må lære deg å stå. Når du kan krype, reis deg og gå. Akkurat nå, akkurat nå begynner livet spirende sånn. Akkurat nå du må lære deg å stå. Når du kan krype, reis deg og gå. Legg deg under